Sammen med barnebarna Aksel og Herman og i vogna bak V75 aktuelle Malala, nyter Morten Antonsen tilværelsen. Ja, det helt enormt, det det. For jeg har like mye glede av det, mer glede av det enn det kanskje de har. Så det å kunne være med dem på opplæring, på kurser, være med på stevner, og ikke minst ha det med meg selv også når vi er av gårde. Ja, det en læringssituasjon både for unger og voksne, det her altså. En lærer seg til å lytte etter hvert, og se an, og være tålmodig. Og noen ganger når jeg skal beskrive det, så får jeg litt sånn grøtete stemme og litt blank i øya. Jeg må innrømme det. Er ikke like hard som før, eller? Nei, jeg vet ikke hvor hard jeg har vært, men det er. Men jeg synes det er utrolig bra å kunne være med og formidle dette med kunnskap om hest til unger. Jeg skulle ønske veldig mange flere hadde muligheten til det. Med skole rett i nærheten av farmor og farfar går gjerne turen hit på ettermiddagene. Det funker veldig greit. Det er veldig hyggelig å komme hit etter skolen og spise her og gå ut og drive med hester og dra hjem senere. 11 år gamle Aksel har allerede fått seg litt erfaring gjennom ponyløp. I løp har det blitt i 2020 sammen med Kumlaby Trulle. Det var nok det. Jeg var i stallen, og så fikk jeg ponnen min for, 6 år siden? Jeg begynte nok ikke første dagen, men det så på noen bilder senere at jeg begynte ganske tidlig da. Jeg var 5-6 år. Jeg har lyst til å drive med hest, men jeg har også lyst til å ha en annen jobb ved siden av. Lillebror Herman har også gått i gang, selv om han syntes det var litt vanskelig å håndtere hestene til å begynne med. Jeg startet å ri Trulle litt. Med litt øving, og så jeg synes det var litt skummelt da når de hoppet liksom. Så jeg synes det var litt vanskelig med denne ridingen. Men når jeg først startet med å kjøre, da gikk det mye bedre, synes jeg. Det er litt med bremsingen som jeg jobber med nå. Jeg må dra bak mye mer. Jeg må si brr og dra bakover mye for at den skal høre. Litt mer erfaring hos storebror Aksel kom godt med på treningstur denne uken, men heldigvis gikk det bra både med pony og en modig ung ponykusk. Det har skjedd en gang før. Det pleier å gjøre er å bare få den ut. Prøve å ikke få den inn på innebanen eller inn mot lyktestolpen eller noe. Og plutselig så krasjer den inn i noe. Ble du skremt eller? Litt. En erfaring rikere og med fremtidsplanene klare. Si at du ser 10 år fram i tid. Ja. Hva driver du med da? Hest. Hest, ja. Hva tenker du ellers om? Utdanning og sånn? Jeg vet ikke helt enda. Litt sånn, ja, vi får se hva som er på videregående og videre. Kanskje er Aksel og Herman to av fremtidens kusker i travsporten. Medeier Aksel får enn så lenge vente på sidelinjen, mens Geir Vegard Gunnarsen tar seg av kjøringen i V75 lørdag. Hun er jo kjempehyggelig hest å være sammen med. Ganske sta, men hun er hyggelig. Så går hun på mye, men hun er egentlig en veldig fin hest. Det er spennende. Man kan vanlig se om man vinner på de siste 600 eller 700. Da setter jeg inn støtet, men så vi pleier å si at sitter det annet utvendig, så 500 igjen, så vinner det. Så optimistiske er vi.